heter Anna Kristine Trøbakk, er 27 år, bor på Verdalen, gjort hele livet. Jeg jobber som kontaktlærer på ungdomsskolen i 8. trinn. Nå så har jeg drivet med jiu-jitsu i ca. 1,5 år. En av grunnene er at jeg holder på med jiu-jitsu er jo først fordi det gir meg veldig mye. Det er blant energi, lykke, selvutvikling og selvtillit, samt mestringsfølelse. Det er en idrett der hvor jeg kan utvikle meg som individ, og kan ha progresjon for nesten hver trening. Det er allsidig trening for hele kroppen, der hvor du får trene mye kjernemuskulatur. Du blir kjapp, og musklene dine jobber både eksplosivt og statisk. Det er god trening i forhold til bevegelighet i muskulatur, samt balanse og styrketrening. Og så er det ikke minst veldig morsomt. Hvorfor mener du at folk skal begynne med jiu-jitsu? Du har sikkert nevnt en del den, men... Ja, om noen trenger en piff i hverdagen sin, får litt energi og adrenalin, så anbefales det. Ha det gøy i lag med treningskompiser, der hvor vi jobber i lag, for at alle skal få god utvikling. Det er jo trening i selvforsvar. Det gir deg en trygghet fordi du lærer deg å takle og havne i mange ukomfortable situasjoner. Som for eksempel chokes og kveling. Altså, du lærer deg å forsvare deg om du eventuelt skulle havne i sånne situasjoner. We'll be right back.